Rekk. Rekk. Jeg ser likheten. Hvem har vi her da? Sender du en liten hilsen til Tina? Og ønsker god bedring? Ja, det gjør du det. Ja, se på den stygge hesten der. Bra ikke Aurora hørte det. Nobel! Jeg kommer til dere. Jeg tror det. Ja, jeg tror du skal passe deg litt, Aurora. Han snur seg mot meg da. Ja, ikke gå nærmere det. Rett. Vi leker førstemann. Å nei. Nei, ikke gjør det sånn da. Ikke mot meg. Hvem er det som går der, tro?